Velkommen. Vi skal i denne filmen bruke formlikhet. Vi skal avgjøre om to trekanter er formlike. Og vi skal bruke dette til å finne noen ukjente sider. Vi har følgende figur. Ser som to, en liten trekant som står på hodet på en stor trekant med tuppene mot hverandre. Så har vi litt grann opplysninger. Det ene er at linja AB, altså den som går her nede, den er parallell med linja DE. Og det skal vi bruke etter hvert. Vi vet også at linja som går fra B til E, den går gjennom et punkt som kalles for C. Og det samme gjelder også linja som går fra A til D, den går gjennom det samme punktet. Og da vet vi at de to vinklene på hver sin side av punktet, inni hver sin trekant, det er det man kaller for toppvinkler, og de er like store. Så vinkel A, C, B, den er like stor som vinkel D, C, E. Og så kan vi se litt videre her, fordi hvis vi ser på vinkel B, og så ser vi på vinkel E. Hva kan vi si om disse? Jo, da har vi jo en rett linje som går fra B til E. Så vet vi at DE er parallell med AB. Så det vi har her er følgende tilfelle. Vi har to linjer som er parallelle. Så har vi en annen rett linje som går gjennom på den måten her sånn. Og det vi vet da er at vi har samsvarende vinkel med parallelle vinkelbein, og da vil vi kunne finne igjen vinklene og si at de er like store her sånn. Så det betyr da at vinkel B, den er like stor som vinkel E. Og det samme gjelder jo da for vinkel A og vinkel D. Og det betyr at vi med sikkerhet kan si at disse to trekantene er formlike, fordi alle tre vinklene er samsvarende like store. Og hvis vi skal bruke det for å finne noen av de ukjente sidene her, vi kan for eksempel finne BC, kunne finne hvem som helst av de andre her, men vi velger nå å se på den, så vet vi at forholdet mellom BC og den samsvarende siden i den lille trekanten, det vil jo da være linja som går fra E til C. Det er ikke alltid så lett å se hva som er samsvarende, men her må vi faktisk snu og vende litt på figurene, så vil man se da at EC er den samsvarende linja som BC. Det må jo da være det samme som, kan vi ta de parallelle linjene, AB delt på DE. Og da kjenner vi jo EC, den har vi her, og vi kjenner AB, og vi kjenner DE. Vi kan sette opp følgende uttrykk. Da snur vi på den, jeg ganger bare opp med EC, slik at BC, det må jo da være AB delt på DE, og så må vi huske å gange med EC. Og setter vi inn tallet, så vet vi at AB er 150 cm, DE er 60 cm, og EC, den var 45,0 cm, skal egentlig ha med 0,0 her også, slik at det blir riktig med antall gjeldende siffer. Regner ut det her, så får vi da 113 cm, som da er lengden på linja BC. Og akkurat den samme fremgangsmåten kan vi bruke for å finne linja AC, og om vi ønsker linja
se det. Men det viktige her jo at vi, før vi går på denne utregningen, hvor vi bruker forhold for å finne den ukjente siden, så må vi faktisk fastslå at disse to trekantene her er formlike.